diskot om sånn nordnorsk humor. Dette med replikkvekslingen, dette med at du fortetter hele det fine poenget i en kort setning. Jeg minner seg en gang så var jeg på en reportasjetur i et fylke litt lenger sør. Et sånn sted lenger sør. På et derværende hotell med en kollega, kvinnelig sådan. Vi skulle spise lunsj. Og vedkommende var da bestemt hverken født eller oppvokst her oppe med ja, de forestillinger om oss som vi da stort sett har der nede. Sant? Og så sa hun, kan vi få menyen? Ja. Så kommer det, vi vet ikke, 5, 6, 7, 28 år, hyggelig dame, og bretter ut en meny. Han så ut som Aftenposten, så lørdags nå blir det svært. Og så ser hun gjennom dette her, og jeg lot hun føre ordet, så sier hun at, hva kan du anbefale? Så ser hun, vet jeg, på oss. Ingen pek! Vi har fått en kokk, han ødelegger alt. Det eneste jeg kan anbefale dere, det er de kjøttkakene som er ødelagt fra før. Han fotografen som fikk besøk av hokjæringa, som hadde tatt på seg blåtusjolen, ikke sant, og veska og sto og så på han, så sa hun at jeg skulle så gjerne hatt et pent bilde. Så han på henne, så sa han, er du faen ingen tryllekunstner?